Det faen meg. Jeg må innrømme denne uka, egentlig alt jeg har gjort, jeg har satt og fulgt med på denne rettssaken til Breivik. Og det var spennende. Det var spennende å se om forsvareren hans klarte å argumentere for at han burde prøveløslates uten å knekke sammen i latter selv. Det var veldig... Han klarte å holde seg bra, han gjorde det, men på slutten, til slutt så sa han bare, ok, her er greia, hvis vi ikke slipper den jævlen fri nå, så blir han bare verre og verre for hvert år som går, og så kan vi aldri slippe han fri. Så, jeg tror det var tanken i utgangspunktet, men... Nei, det var jo faen meg pute-TV fra første øyeblikk. Rettsaken var ikke kommet ordentlig i gang. Dommeren sa, det er rettsak, snakk om prøveløslatelse for Fjotolf Hansen. Og så begynner advokaten til å bruke, unnskyld, kan du kalle han Anders? Og dommeren bare, det står Fjotolf her. Bare, ja, men han har lyst til å bli kalt Anders igjen. Og dommeren bare, det står i folkeregisteret at han heter Fjotolf. Nei, men han vil bli kalt Anders. Så dommeren hadde så lyst til å bare rope, det er du som skifter navn, din dildo! Hvis du er her for å argumentere for at du har forandret deg, så kan du ikke kverulere på den eneste tingen du faktisk har forandret med deg selv, som er navnet ditt. Så har du selvfølgelig masse kontrovers. Skal man sende Breivik sitt vitnemål? De fleste i Presse-Norge sa jo at nei, det vil være uetisk å sende hele greia, så da må man ut til Dagbladet for å få med seg alt. Og det var fascinerende saker. På et tidspunkt så sa Breivik, hvis dere slipper meg fri, så jeg kan flytte til Kirkenes. Det er ikke ofte straffedømte argumenterer for verre straff for seg selv. Kirkenes! Helvete! Si hva du vil om å sette isolert ut i Skien. Kirkenes er da skinnig verre. Jeg har vært der oppe et utall ganger, og jeg har planlagt en terroraksjon hver jævla gang jeg har vært der. Det er for å ha noe hyggeligere å tenke på. Men så kan jeg flytte til Svalbard. Jeg tenkte, det er det minste en god idé. La Breivik flytte til Svalbard. La han flytte opp til et lite lokalsamfunn hvor alle vet hvem han er, og alle er bevepnet. Ja, men hvor lang tid ble det tatt før Breivik ble drept i en tragisk jaktulykke? Bare 10 kompiser står frem. Vi trodde det var en isbjørn. Jeg mener, vi trodde det var en skalla, avmagret isbjørn som stod og sig heila. Så vi bare ble skjønt. Hva faen skulle vi gjøre? Klapp på skuldra. Breivik hadde laget seg sånn merch også. Han hadde en sånn lappe hvor det sto alle organisasjonene han er med i. Øverst sto det CEO av Quisling Peace Institute. Jeg googlet det. Ingen treff. På hele internett. Er du klar over hvor imponerende det er å finne på noe piss som ikke har noe? Alt har jo treff på internett. Du kan jo google vakre reisemål i Kirkenes. Det kommer jo et eller annet treff. Men han klarer å finne på noe piss som faen ikke er på internett. Og så sa han, jeg er på mange måter en krigsfange, og det er ikke uhørt å slippe krigsfanger fri. Og jeg sa, nei, det er jo et slags poeng der. På den andre siden er det jo du som bringer kvislingen i bildet, og det gir oss jo noen andre ideer for hvordan man kan behandle krigsfanger. Så hva du sier til en liten sightseeing ute bak husfestning, Fjotolf? Hæ? Må gjerne feste deg kvisling-klistermerket rett over hjertet ditt, så vi vet hvor vi skal sikte henne.